Hei alle sammen, og god jul. Jeg har en serie å anbefale dere på Netflix, Julestorm, går der nå, og den har med seg Ida Elise Broch, Dennis Orer, Line Verndal, Jon Øygarden, Jan Gunnar Øyse, og han Kyrre Hellum, og mange, mange flere. Det er en veldig bra serie, altså det er en miniserie på 6 episoder. Det handler jo om at det er snøstorm på Oslo Lufthavn Gardermoen. Flyet blir innstilt på grunn av været, så det er mange som må tilbringe jula på Gardermoen en liten stund til været blir bedre. Og det skjer mye der. Det er en julenisse der som er en svensken, jeg husker ikke hva navnet hans var nå, men han var hysterisk. Han var koselig. Jeg likte han. Dennis Orhøy spiller bra igjen, som han gjør, og Jan Gunnar Røise spiller jo en som skal til Malaga. Og han er jo artig type. Og Jon Øygarden spiller jo bra. Han var jo også med i Gulltransporten, og han spilte bra der, og han spiller bra her. Jeg liker at det er en liksom blanding mellom forskjellige land her. Det er spansk, det er svensk, det er dansk og det er norsk. Så det er veldig stor produksjon den serien. Og jeg liker at norske filmer og serier har blitt så stor i produksjon. Sånn som Troll, og så Blei. Filmingen ser veldig, det ser amerikansk ut, men jeg synes det er kult at vi har kommet så langt. Og jeg likte karakteren veldig godt også. Du bryr deg om dem, og du får vite veldig mange sånne bakomhistorier om dem utover serien. Noe som jeg også likte veldig, veldig godt. Så, nei, jeg vil også gi den serien her 9 av 10, vil jeg. Så igjen så kan jeg anbefale den serien her til dere. Den er på Netflix. 6 episoder. Veldig god serie. Ha en riktig god jul.